Dette er viktig det jeg sier. Ikke delta i Halloween. Halloween, det er Satans nasjonalsdag. Halloween er Satans nasjonalsdag. Demonisk aktivitet, ja, Halloween-dagen. Den dagen er en veldig aktivitet for satanister. Den dagen er veldig aktiv for hekser og folk som driver med sånn satantilbedelser. Den dagen der så skjer det at de offrer i London, i England, så er det den dagen de blir mest kidnappet spedbarn på sykehus. Da er det høy pris. Da har du kriminelle folk som stjæler barn for å levere disse spedbarnene til satanister. For de offrer dem. De offrer barn på Halloweensdagen. Det er den største dagen ever for djevelen. For satanister, da er det svære greier som er oppe å gå. Med lovprisning til djevelen. Full pakke. Det er en vond dag. Mange tusen må dø den dagen. Det er mange kvinner, de offrer dem. De offrer barn på dette her. På grunn av Halloween. Den dagen burde vært så boykottet. Sjekk, det er så mye mord og perversiteter som skjer den dagen der. Du aner ikke. Det handler ikke om at du maler deg litt på trynet, og så tar du og så går ut med godtepåse. Knask eller klem, eller hva det sier for noe. Det er bare piece of cake, men dere er involvert i det. Og vet du hva? Når du kjøper den skiten og den dritten der sånn, så går pengene rett inn i nevannet til satanistene. Dere finansierer den søpla der sånn ved å kjøpe masker og godt og den dritten de bruker på Halloween. Og en annen ting som jeg har sett det. Blant mennesker rundt i gatene så er det ikke bare mennesker. Det er demoner. Og det er engler som går i byene sammen med mennesker. Og de ser ut som mennesker. Jeg har treffet demon sånn som meg. Mennesker. Og jeg har treffet engel som mennesker. Jeg vet de er rundt her. Demoner, så de freser opp i trypene når du preker om Jesus. Og de tar deg med navn. Du vet hvem du er. Halleluja. Da forstår du dette her. Det her med Halloween. Halloween basert på frykt. Frykt. Horror, skummel, skremme, døden. Det er, vet du hva? Demoner manifesterer seg på Halloween. Så når du kler barna opp som en heks, wow! Vet du hva du gjør for noe? Skumle greier. Når du klærer opp barna dine som døden, og maler skjelett i ansiktet, wow! Vet du hva du gjør for noe? Ny identitet. Du identifiserer da barna med døden. Æsj! Nei! Nei! Det er ikke bra. Dette er ikke bra. Det er stor business for Nille og Europris å selge sånn søppel. Som masker og stearinlys og vesker og klær og masse sånn skit. Og du skjønner at når du har malet opp barna dine og sendt dem ut for å spørre etter noen slag sjokolade på dørene, blant dem, så går det demoner. Wow! De kamuflerer seg blant mennesker. Og du som setter gresskar foran døra di, så er det et sikkert tegn på at det inn der kommer demoner. Det er der, i de husene der gresskar, der går demonene rett inn. De har lov på grunn av gresskaret. Det er masse her vi ikke vet om. Vi blir lurt. Satan er forblindet i vantros øynene. Han lurer dem. Trill rundt.
Så boykott Satan, boykott Halloween. Folk blir demonbesatte den dagen der. Demonen popper inn i folk og blir steingærne. Det skjer overalt. Yes. Og det vondt. Det vondt. Så jeg ber deg i Jesu navn, vær klar for Jesu gjenkomst. Boykott Satan. Boykott Halloween. Satans nasjonalsdag. Satan kan brenne i helvete. Jeg er så lei av at djevelen lurer våre barn inn i sånn skit. Den søpla der kan være stappa rett opp i ræva på djevelen. Hele Halloween altså. Det så søppel. Jeg mener det. Holde oss langt vekk ifra det. Der du skjønner, det veldig demonisk aktivitet. Hekser står ute i skogen, de bare messer, heia, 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 heia. Står og messer og tilbør, og demoner kommer i hevetal. Og vi kristne, vi sitter hjemme med kaffe og så ser på TV. Hvorfor ikke gå i bønn? Hvorfor ikke stå og krigføre og stoppe enhver demoniske utrykning i gatene våre og besette folk? Få stoppa det Jesu navn, altså. Halleluja. Wow. Forferdelig greier.